Her ser vi det monteres downlights, som i og for seg er lovlig selv om man er amatør, men det er ikke mindre brannfarlig av den grunn. Som vi ser på denne modellen her, så ligger isolasjonen helt nede på pæra, og pæra utvikler veldig stor varme. Og når varmen ikke blir frigjort, så begynner treverket rundt her å brenne. Så her skal det være stor avstand mellom pære og isolasjon. Det er også viktig at det brukes riktig type pære i downlighten. Sjekk monteringsanvisningen eller spør en fagmann. Feilplassering eller feil type transformator kan også være en stor brannfare. For å være sikker, kontakt fagfolk. Det er ikke bare branner slike downlights medfører. Hvis de monteres feil i et vaskerom eller et annet våtrom, slik som denne modellen viser, så vil fuktighet trenge inn mellom lampe og fuktsperre, og vi får en råteskade som resultat. Råd er enkelt. Monter ikke downlight selv, men få en elektriker til å gjøre det. Da er du trygg.